da var man litt lei seg at man ikke har det. Gratulerer, Anna. Takk. Takk det samme, vel? Ja. Vi får se. Jeg bøyer meg i hatten. Oi, ser vi. Ja. Gratulerer. Takk. Gratulerer. Takk. Vel seil. Du så dere bare sånn fjernt i horisonten denne gangen. Ja. Nei, ja, anetappe ble sikkert våre forhold at vi hadde hele tiden. Men da gjorde vi ingen feil for en gang selv. Ja, du gjorde vel samme feil som jeg gjorde. Vi gikk litt for langt. Vi gikk ikke til nok for å stå opp feil. Nei, men da kan vi jo sitte og regne litt på det da. Vi vet ikke om... Bare stortå, ja. Vi gikk jo bare på styrbord halser 1-7-8 minutter. Vi har en i kjølesen. Nei, nå blir det mye filming her, mann. Ja, nå blir det mye filming. Er du sliten nå, Tim? Ja, nå. Følg på. Ja, var det egentlig det? Ja. Ja. Ikke fort unna. Jeg hadde vært, jeg tror det var litt verre hvis vi hadde... Som sa, ned til Jomfruland først, og så krysse opp. Det hadde vært... Ja. Nei, første var jo at vi ikke la oss seilingsbestemmelsene. Ja. Det er jo litt dumt da. Hva skjedde da når vi ikke gjorde det? Vi seilte feil. Ja, og så da? Det ble en tur rundt Kloster i stedet. Hva? Det ble en tur rundt Kloster i stedet. Åja, dere... Vi seilte mot... Vi trodde vi skulle til Tristein med en gang. Ja. Vi seilte opp og rundt. Så det var derfor dere tok dette slaget... Jeg skulle ikke den veien. Det var ikke meningen, nei. Nei. Det er fordi andre lurte på hva slags taktisk valg dere hadde tatt. Nei, så litt om vi gjorde det frivillig og med vitende vilje. Men jeg hørte noe om at dere har vært på grunn nå. Ja, når vi gikk i mål. Ja. Når vi sklei inn liksom i en knopp svart, så langs med lang. Så var vi inne på. Det sto jo skrevet med håndskrift imellom, og nå ser jo jeg ingenting. Jeg er jo blind som en mer, så jeg så det heller ikke. Nei, jeg trodde... Åja, faen, skal vi bare vite ferdig til å må, sa jeg. Skal jeg komme med en kommentar nå, at det er blind som en mer? Jeg skal avstå. Nei, kom vi da. Det skal være greit til viten i kjæringen. Det er ikke det eneste. Vi må jo flagge i dag.